Minnes du en natid Rasmus. Vi hoa til vatten og breita vira opp. Gås og skjei, ska besta sjåmar tøy. Vær ut i at kvöldi, ræver amme. Hetta en søva om at hus som var råd. Halvfjerdsårene bero især nutjar tøyer vi samfellagsligen frambori og i farjon. Det framvige store vakstur i utslutningsnån og avlopp av gjaldsjanan. Folketallet vekser støvut. Nudja landstørre samgångan og i Kipaver i 1975 fremur flere ivertøkker. Storar uiløver vera gjørtar bejo i private vinnene og allmänna økjenon. Brikven vid Streimen, Esterøyartunnelen og nudj tøyarhøskande ferjo av Sorøyar leienem bøta monante om samferdslu kjerve. Lemjande utrørerverkfall, kvinnofylkingar vid krøven om jaunrattende, studentaskolanemmingar og setta prekk vid UV for å sleppa tåsa føresle røntena, og vaksande ungdomsavfriere med på innan i havn, alt tekjen om et vaksande tilvid og økt virusmat. Grover og i mentanene. Bæra i 1971 kom 45 bøker av føreskående ut, og i sjånlagarhusen vera flere nøyskrivager føreskjørleiker framførter fyrir fotlandhusen. Rytmiska tonlagarlandsleie i Førjon brøydes nekv og i skiften fra trusjåren til halvfjersårene. Tan harnante rocktonlagaren tråkar hin meira veljommande dansebæra poptonlagaren av. Orkestrene som spelar til dans kvarva så løyande, og sama gjera smarre dansestovenar. Og i stegen vinna diskotekene fram. Nu det platovendarar som vi framkommer jo utbunna igjen, ganda fram nudja tonlagen til ungdommen å danse etter. Støyer kommet i plato-utgavevirksomhet. Tar balkar som etter i fargen først i 70-årene smuja ikke egen løn, men dyrka i stegen tann herre enska og amerikanska røtjen som setter sin dam og heta tøyerskajen. Ute setter noen gleggvarkosten i oi. Tar plater som kommer hes i årene og tar palversknå fra trusjårene iverhøver opphavsmenn til, men hesar utgaver jo ikke døme om dagførtan samt og hjertanleik vi hentinga undantekjen. Boja verer til framvegis etter nutje føresko røttene fra halvfjersårene. Tan plato-utgave virkne heimaføringren hetta tøyerskaje ikke poppare, men tryggvant i ungdommer. Flest atlar troar samt kommer i landenon, heva en sang og plato-utgave virknan ungdom hes i årene. Freds og båskaperen i sangen avkjærande, tonleggeren og sangeren kommer i røm, havast da mer enn så, eisen i høyre snøybrott i sommerutgaven. Men nøkker samanrenning mittlen tan verslige og andalige vansjen og tonlegge økjenon avhugsande i hese i årene, tog vantatt skott i mittlen. Men tan nutjan røtten av føreska poptonleggepattelen i 70-årene, som boje hever veri etter nøkker år, brøyder ut og ljøsen loa og i 1944. Ein klaksusbalker varskegvar en av nutja byrjan og i føreskom tonlegge. Nøyvekjengen og i føreskom poptonleggje spretti og i fyrstjevinnemiddepplen om Klaksvøyk, Tulja og i 70-årene. Straight Ahead var balkeren og i slava i 4. Høvesmæveren var Jørgen Dahl, som vaks opp i Hesenhuset. Jørgen kom ur en heime vid klaveren, som omman spalde jo an, og mamman kjøpte jo noen fyrsta gitaran. Jørgen hei fjallgava i dikter, og 80 helt særstakkar gaver smuja veljoma til popløn. Jørgen hever nu igjen i 25 år boleggast av Flatlandon. Her sast han eit vetrarkvöld av Vetelhus og Esterbrygg i Kjøpmannahavn. Det første leie kjørte i alltid 28 år gammalt. Og så mer så ble det popper og tog at vi begynte å spille sammen, vinner og gjøre et orkester. Beatles var
det stora teatrarna så tar områdande här ett orkester och så för ut att spela och vi tar till konserter i havan så omvinner här som vi stod och att bara en förstärkare, det vill säga orgel och gitarr och bass och sånger, allt för vi tog samma förstärkare. Ja. Så det var så det började. Straight Ahead byrjade i 1973. Tar gjordes kjøtt faste fuser i Atlantis og framførde fra første dege eget tilfell. Handelsmæveren og plateutgjøveren Hansemann Torkar hei hørsta spil i låsjen i havn og beisar til å gjøre ut første platene til bøtjenom. Og av vare 1974 forudar og i nødje opptøkehølle til Milson Zachariasen og i Tjatnarla i havn at teka upp tvær nødjar Sanchez og Jørgen Dahl hei skriva til første singleplatene til bøtjenom. Første fer vi spalt i allmänt långt alltid en triinger vær i tilfell. Og at når vi spalt sammen i kanskje halvt år så var helten i tilfell. Og til omlige så var det nesten ikke annet tilfell enn tekne, altså Heima Gjørdan. Og spalte vi akkurat kårene så var det gjerne omarrangere. Det første som var det jeg gjorde kommer vi, det var det jeg husker med disse ideen, aha. Altså, jeg føler at switcha til nu, men ikke komst du, aha. Det det jeg Elvis sagt det, da. Var ut i akvaldi, det var annet som I føldi, I føler at switcha til nu, men ikke komst du, aha. Det stannar att drömma, du jag värre att du sväma, men nu det nog, kom jag till hela gott. Jag tror att du givna det ut som soppar allt, spalt i utvarp och kväljan. Det gör så att det kommer nek folk att lusta, om du känner så farligt medlemmar. Det är ju inte vanligt. Gåa undertøkan som fyrsta singleplatan fikk gav Timon i Straight Ahead tresten til å ørensinne affære i opptøkehøllene til Milson Zachariasen. Andre singleplatan vid 2 minutter sangen til Jørgen Dahl kom i 1976. Med Virginia et lær som kanskje mer poppet og utan att jag ser något negativt om det här, men det är mer så happy en gammal lärsanker, ja? Och för jag ger ett gott exempel som minns väl till att singlen kom ut om sommaren. Jag vet inte om det var i juni månad. Jag hade det var i juni månad hon kom ut. Och så för sommarfärd. Juli, och det kom att Bant Arne Ellasøk heter nog till typiskt, man ska alltid hem till Ellasøk. Men så kom jag hem att det. Så kunde jag förstå att jag gick runt och sånt na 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 na. Det är helt det var sån pille, det är alltid mer sån smäj på tamman men det är nog kämpligt alltså det så det är störst hit. Na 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 na. I still hear sing like I heard you the first time. Everybody na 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 na. Vær nakar annar bolkur i Førjun så vel omtøkter hes i årene som Straight Ahead, så måtte det være en annar klaksus bolkur som byrja jes inte skjettne, hvers mannen kan gi helder lakrum i alder, og som bær hitt norrøna navnet Tjatnar. Straight Ahead spalte vanlige i Atlantis, med en Tjatnar som frala i kanna i SRK i høtlena. Vi fralikon sangara som åttamanne, gå i Tjatnar Straight Ahead en skarspan geng. Men kvært var moneren og hesson på en klaksus bolkunon. Månaden han tar gå ut. Det som där gör det. Men det gör vi inte alltså. Vi lägger kommer i över en dansbalk, ja. Och vi hade inte terrorna kanske som tar det. Och hade vi också ordentligt vi uppgång alltså vi att spela som en livebalk, ja. Nekv till dans.
konserter. Chattnar ganska synd mera kontrollera synd mera uppa inte så fruseter som ganska streda headware på en gramata. Men där framvis det sound en fantastisk sångare och ösen sound och go-gitarrister så Hans Karl som är en av de bästa gitarrister vi har haft förr och ja, det chattnar har gott orkester. I cried last night because my girl is leaving me, but I don't believe that it's true, because again so much love to you, to you. I gave you all my love, gave you all my love, right now. Och 46 ta hej så just her love alltså som är bäst igen av singleplaten ja. Och med en battery blev gjort jag hade det var sonnekväll vid att jag haft dans i reception här i Kajhällne. Och det var ganska snack. Jag sitter och spelar efter midnatt och så rätt och ta kom att det här battery. Jag hade gick en klimpare på klaver och ett annat och så förberedd kom. Så startade jag ofta. Och jag gjorde ett annat och så arbetade med Barry. Det blev en sån process. Så det kvällt var livet har hött vid lite som Joshua Blomma som man säger. Så var det hans black för att skriva en text till det där. Så att var involverade i det här. Så vi blev så kreativa akkurat ta. I had a dream last night, you was leaving me, and I had to climb every mountain to look for you. When I woke up this morning, I tried to call you on the phone, and I started to shiver when they said that you were not at Og hesten 1926 får chattnar til Danmarkar at taka opp tvær sanger til en singleplate-utgave. Opptøknar og i Hookfarm-studion i Kjeppmannahavn var littnar av sjølven 20 føyengar delen til sangaren. Men da platan kom stått for jól, hei balkeren ikke annan navn. Så hei anker oppskott om at brøyda navnet til Sanni. Det er jo nok så godt. Men det er alltid ikke at det første eller høyrerne, det er fans som vi tar til ta, de slett at vi tar til brøtt navn. Hvor det? Jeg spyr det. Hvor det, altså. Jeg ganske gav så pjøs, men ikke brøtt innpakningen ganske. Men det er det som jeg tok seg, det ser det ganske, og I'm showing a very area om at komme seg langt. Og det er nesten, altså. Vi fører jo 17 før nere turné, kjøkken alt Danmark. Og vi finner gøy skåsmål fra til bookingfirmaen som hei okken. Da finner gøy bagameldinger og vil ta natt. Chattnar, etla Sonny, som der nu røpte seg, løtt og nekk 4 og i strømpanen i å vinne seg fram i Danmark og Metamonte. Da hadde vi en manager faktisk, som heter Hans Christian Johansen. Og han gjør et kjempearbeid, altså. Vi har folk som profilerer oss sin der, og han var Benka Pacha, vi unge, som var et veldig godt blæ, og det er det sikkert enn. Og arrangerer en intervju i der hos Danmarks Radio, og så videre. Og vi var vi unge på altså topplistan her. Så at
Jo, alltså det var så sen folk lade mest till och så. I cried last night because my girl is leaving me. Best som klaksøysbalkaner miskeies i alfjers og Aron Dosa og Særusøyn og Mæte, vi tog reintiskeia poppenon, steg ein nutjer spennant i havnabalker oppa paddelen. Hetta var ærertonar. Ur singleplatene som kom i 1976, høyrest brusante melodiske rocker som tog atla bowlen. Ein unger studentur ur Vestmanna, Martin Johansen, åtte le og tekst, Froe Sandøy hei arrangera, orkestre nevnte seg Cracklingar. Strejfunar vanger ut og flykt så iver vattnen iver til mot dalanar og fram til kaffin. Cracklingar var en uppenbering. Særlig aller öster og gitarrsolin som han spelar i her. Og østrummenar og orkle og ja, Cracklingar var hur ska man kategorisera det? Ja, det är inte röjer ut på en kramata. Syndre av det som man gärna skulle sagt alternativ. Damer i men alla var det öliga kompetent. Det var god tonläggare. Det var en klassisk sång. Men just better songs och lät det inte höra sålla ljus blända till. Jag håller med Arne för till Havnar. Ta hej sitter vi gitarren och jag har hört det sig här något sång tja Bob Dylan som är Lay Lady Lay. Och jag tror jag lyssnar på gitarr alltså tror jag standardackorderna som plejer vanliga vara nog till en rocksång tror ju så och A och H och D och G alltså här huvudackorderna. Men så kom han vi så rent jag lärde mig hända sanchen. Och han började vi ölja underliggande ackorden trimon och rä utan att det ska namnge nu men jag rent jag ändå ta till tror ackorden och det blev vi inte så då som fastar och så Gente Lucas som hesen är not lä att komma fram i hötten och över till tror börjar ackorden och det var så början till Svarte Ravn. Vi satt så röndiga gärna arrangemang. Vi satt uppe i Kongagöte. Olav Röster bor i Kongagöte ta Larlingheim nu. Och Martin bor bant vi. Han bor i Kongagöte. Här satt du så. Och pröva att det gör det forskjelligt alltså. Arrangemang som var center inspirerad av Chicago eller något sånt. Och jag vet inte det blev något som för jag vet inte hur det blev till något men allt det var kanske synd för stor bit. Så jag minns det att vi så till funnit på allt möjligt. Frau han har fått lite idé och nästan. Jag hade väl samma funka. Kört till jag menar att som vi lustar efter då att det här chankrarna som man säger. Han står ut. Jag tror att han är igenom alltså. Jag vet inte vad det är. Han är förbannad goer alltså väl skruvar skärman att det. Man synker det som så det väl. Och det spelar väl och inte minst nämligen Jan spelar trummor där. Alltså Martin har spelat trummor på Dommer väl alltså faktiskt sagt ni det att man spelar inte tandvägen alltså han brukar några tammer så där. Det är faktiskt också har fjärsar slätt alltid. Jag gör det. Det Dommer väl. Jag lantade i orgel från Simma och så kom Nian stod i John Milson här uppe vid Hövsvägen. Och så gör du bara något divet till idéerna
och det var inte lika gott. Det var gott orgel och så var det Leslie som var så stottligt. Så jag pedalen. Jag minns hela trummorna, det var också det var han är nog om att vara och det var stottligare en öle frisk mat jag spelar på. Samtidigt så kolbar man vi gör. Han är ju en fantastisk basspelare, går till att halta. Ramma tingen och halta dem samman. Ta ju att landa ganska hoa för att flå. Så det är en viktig tvingande mer att ha i en orkester. Jag slår på det. Jag prövar och finna på. Men det var nog väl, så jag hade fått särliga gitarren till Olav, så det är helt otroligt flott, alltså. Eller otroliga, vet jag. Men alltså, Johan, det är inte otroligt, han är så dummalig. Ja, alltså, det var helt fantastiskt, alltså. Det är helt otroligt gott drive i Tullan. Det som jag särskilt minst, alltså, eller häftigt det var ganska trummospelet till Jan Jakobsen, som såg en sim. Och så själv det är en gitarrspel här, alltså. Det var så mittelsitcher som här gitarren säger. Och det är något speciellt. Store daveren tja føresko popbalkonon måtte være årlige Skansastå konserten som nøkker år var i høttene i Halsi og i Havn sent i 70-årene. Her finko fremstå balkaner i landenon høve å spela for fullsettar i høll av sidande i avhøraron. Straight Ahead måtte være einaste balkaren som møvås leie seg etter å framføre sitt egna og hesson konserten. Jeg minns akkurat Skansastå-konsert, her spalte vi alla konserterna och hela setlistan utan att ha näka. Och så allt var eget tillfälle. Och det vill jag se en större väg än att finna också populärt och så spela det fram till en större risk och att spela näka för falskt som det alltid har hört för. Jinknar vera nutjar leier hes i RNM. Middelen ungdomen homast eit nyvakna medvid fyrir nutjon rakon. Ein av nutjospyrunnen vært han blei under renadronkeren Johannes Arekvi Johansen. Jeg minns vel bronkfløna, eller platena, nu som kima fløver. Husan, og den mynten her, og den platan spalte i Østenegg. Og hun var øyelig ambitiøs, den platan, og gav negg til en unga drong som satt lufta i etter. Sånn rundt i kjøkkensko, hva det var som hendte. Oj, du nu du är ånglingen Kalloida för tog med fjörtor Kvoj är som kjordast du brat och inbrand Och struttes för bättre Onkl som halt, alltså Jons Räckve, så ganska sälja han. Jag har haft en stor avskunna att jag får spela jazz. Det illustrerar ju efter ett templaten så att hemna. Jazz och förrjun till löms. Jag satt och slöjde inte också att grinta drap minst det. Det var nog så här basser spalt solo. Det var nog speciellt. Det som hender faktisk i Klaksvik vil jeg si ikke for å være kjelig, men ta og så havne for vujar, jazzfelai og fusjonstavnløyker som hender i havn. Han luten til Klaksvik ikke opp. Så jeg vil si på en måte så helter utviklingen seg, sosialfjesten, så helter utviklingen seg fram i havn. Klaksviken har hodet aldri å segge opp. Så jag har förut nekrar som tonläggaren i havn att spela alla möjliga genrer. Jazz, blues och jag vet inte vad det kan komma kalla sig vid.
Og det hendte så ikke her når. Og hun var helt større. Og det hendte, vi var jo noen arrangementer her når, og Jørgen Jazzfella, og det var ytla vidtja. Og litt fast. Brøytingartøyer og avveges i føreskom tonleitje og i 70-åren og i Kosover i havn. Og i 1976 ser havna Jazzfella dagsens ljós, og i etter vil plati utgavefella i Totelstånda. Og gjennom jøvn og streime leter fela i fra seg nutjar plater og kvarjonare. Rytmiske tonleggeren i høvestanen brekkas nu ved en helt nutjon spåren. Jazzfelaget huseies fyrst og årene og i gamla klubba, gamla B36-husen og i Varslohøtt klubbans. Men av sommeren 1904 flottet jazzfelaget og man i Perlena, gamle matstovna og i Voksbotne. Perlan gjørdes middeppelen for gjennom blåmande tøyerskaje til han er jazzfellan. Ikke øtlån damakorten i henta nutja tonleitjen og tannlauna som ofta vil tvinna over saman vid gjennom, men øron kjennes til sin nutja heimer, svelante og mennande. Men Perlan kom i ringt år og var til endans 10 nyer og i 1903. Og etter det fana i virksomhet til han og jazzfella, borster og i nasta notje. Og i bestare til ta mentornali og græsråda røslena som blomma i Perlen sinne, var danske spelumævren i Høydølund, Elsalen, Christian Black. Egentlig så blev det så populært at vi leie eisne B36-huset som var rymelig størst, kunne tage en 200 folk ta. Og Vejslehøtten i Havneklubb eisne. Men det var likevel en stor hjælp at ta sånne bøyder og ta bjørre og kunne låne Perlen. Det har vi sørst i 70'erne. Det var en hørsesong, da kunne vi planlægge flere måneder frem. Det kunne vi da ikke ta, men vi skulle være sikre på at have høle. Det var øyelig godt og mændende for musik. Jag ser på hemmadan. Folk för fri för om just. Det kulörste tufsarna där får ju man här. Det som spaltet han glera proposition till dans och så. Det är helt att vi som gick ner i Perlene var förfärliga hippier och jazzar och vad det. Och det som är värre. Och vi till det jag luktade i motsatta försteckning om hinna. Men jag var ju så heldig att jag checkade Perlene och spaltet med kameran och allt samt och så jag fick det hela vi som till dels ger igen alltså. Är alla ställen. Det var bara i klubban där och danser ta i tojene, allmän danser. Och det var här som Deeper, där klubb 20 var. Och här kom nek folk. Jag minns att ett vanligt dansekväll la mellan 600 och 800 folk. Och så nek folk kom i dans. Och vid och Balkgrön klättar skiftes om att spela här. Jag hade andra kvart vägskift. Så fick vi ett avvist procenttal av för säljarbiljett. Gimpighet. Och så minns det att dansen var livor. Har jag inte långt alltid. Har inte långt. Det så ända i så minns det så jazzer. Så plats man för härifrån och så man jazzen och så står man här i kö och släpper in här. Det var bara för jag får lunch och nottna, så det var inte för musiken bara. Det hade varit akkurat chankra. Men det minns det. Men det var helt annan univers att komma här till. Helt annan slä och folk. Helt annan slä och tonlägg. Det var en affär nere i Kajtida. Kvällåt. Jag spelade vi här och det var så traditionellt, anmyndligt dansested. Och nu kommer knappt jag också nej att han som vi kände från Perlen här. Och så tog vi det en som inte kan gå i särskilt jazziter, men tog att lära sig Stevie Wonder och sånt. Då kom en av fränt öre där spelade också ordentligt som en helvetes jazz. Ytterligare ja. Så det har man också ja. Ja. Som är ölla förskräckt för det. Det är jazz och allt sånt där. Det är Ta jazzklubben kom, man visste akkurat hvor folk var här. Och de stod vid spalt och vi visste akkurat hvor vi var i dansjock, hvor det Jekyll dansjock. Det var folk som de ölla var dansa. Bygge ut här. Och
Og så spalte klettar der, men der spalte ikke så melodiøs tonleik som vi vet. Ikke bare så dansevinnerlig tonleik som vi vet. Der spalte lysen herre tonleik. Og tog ble det lysen ørvis jeg følte til terra danseist. Det var ikke nægge målsætning i høvist til at musikerne og Chris Cross som det stadigvæk. Vi dejler kunne ikke op så leis som ganske sterne. Og det som eller eit stadigvæk jazz fælder, det er ikke nægge ærmarskning stilmæssigt. Absurd færre og chatner og paragraf. Hvis orkesterne spalt ud jazz fælder nogen. Jazz i forrige platner minnes jeg, det er raterskrig. Jazzfelagen fekk i lene kvar forvittneslige vidtjaner. Donalier tonleikarar utan ur heimen, kom og hira spela fire og saman vi føringon. Vi kvørst våre plater teknar opp. Av fyrste plateutgaven i Tjatotle under 1976 høyra vi kraklingar saman vi Holger Laumann. Det var så spennende, bare til at finne ut av at det løg faktisk utmerket første røntene innenfor det her. At vi 2 måneder siden dørte en LP, Jazz i forrige. Så langt i 76 blev det dokumenteret, man siger. Udslitte er, tror jeg, for os jazzerøy kom og plate. Han fikk også at det var bedre å høre og lære. Og prøve å nå ut, ja. Han fikk også at spille liksom bedre enn vi dødte, klart. Ja. Det at få vidtjen og spille sammen vi en til mennene utrolig nek. Og det var ikke teori, det var praktisk. Vi vante og spalte for publikum. Og vante og spalte for publikum. Så er kanskje 6-8 timers musik fremme for et publikum, det som du er, og det utvikler øye. Det er ganske mer fusion enn jazz, en derskav jazz, det er det. Det er ikke traditionelle jazz. Nei, det er fusion, ja. Eksperimenter, nek. Ja, selv det er livet av sånn, det er øyelig og skiltet. Det er det sikkert. Men det var helt spennende å kunne ta. Og vi vet helt det er øyelig annerledes. Altså Perlan var en sorts det her tonleikere og askoere og høyere for så vidt. Lika som våre for sin egne skild på sin egne premisser. Og grunden til at Perlan eksisterer i, og da vi eksisterer, og det har så god anti og så godt omkvar, så god dynamikker. Det var til at folk ville det, og folk trives sammen. Tog at de hadde mulighet for det her. Det var ikke som blandet seg, ja. Utan folk som var i avhøy i det. Tog hei det øyla stor antydning. Her hendte jo øyla nek, for det var nekve tonleikar som kom bort ur her. Eisen som av teimen som av min aldri det, og eisen som er yngre enn det, og eldre. Så det er særlig for den progressive parten av tonleikene vi har, og det var sagt hans fyrir, Perlan, overdøylig. Og jeg hadde ikke så vært hos vi at. Og i 1978 kjer føres jo popbakkeren Straight Ahead atter en brest. Etta sommar i heva der i Danmark kjørt opptøker til første føreske pop-LP-platena vi opprunna til færre bortir av. Vekra platan, vi 11 nykjørten Sankon, Jørgen Dahl eier ter Tutsje,
vekker ans og virring med den ære føreskar tonleggare. Det var øyelig spennende. Bæret her rockmusik som Olof Øster og hans berøringsflade spalt, og det som de spalte i Klaksvik. Og jeg minns det var ordentlig stortligt. Vi var vi på en koncert i Klaksvik, her som Straight Ahead spalte. Og så var vi jamma, hvor 17. parten af kvalden spalte vi at sende sammen på tvers. Det minnes jeg, det var øyelig stortligt. Det var utroligt. Ja, vi så jo op til der. Ja. Der øyelig. Eller every så altså. Der gjør det ikke meget vidt. En vi gjør det. Det var moderat der altså til. Til at gjøre noe selv og få det ut. Ja, jeg vet også om godt så lenge. Kan du bare ut og se ham? Jørgen Heie, det som han opplevde da man spalte sammen med Jørgen, han har kolossalt øyre. Det er han. Han har et veldig øyre, og det vel arrangerer. Jeg minns at vi tog, nekket som vi spalte, tog vi opp i Luxemburg, av Midtlandbildsjø, og du ser av vanlig jobbeskiften, det vil si at vi først hørte man kanskje melodistemna, og vi først så vi der og sa, hva gjør vi etter her, altså, hvordan bassgänger inn, og hvordan gjør vi det takter og annan. Og det var etter tror jeg at han gjør det til. Jeg minns særlig at en sang her, vi hadde hørt, og du ser av vanlig jobbeskiften, det var Shocking Blue, minns det var. Vi sendte meg en postcard, og jeg sånne kvalt at Top 20 alt av hver, vi tog han opp, og han, vi funnet så noenlunde det her på Sundjo om og så gjør. Og jeg sier vi Jørgen, det er nok større akkordskift som vi gjør, jeg vet ikke hva jeg skal spille her. Jørgen spalte så fullt av kassan av keyboardet, og så skulle spille bass. Vi spalte brakka, som han sier. Og så minns så får jeg ferdig singleplaten. Bassgengren der akkurat løg. Nøyaktig som Jørgen har sagt. Han har gått øyre for det. Det var miljøst, det var frukt, det var øyelig faltest einfalt, men man er lukket ikke bare som man sier det, at få det fungere. Jeg har alltid sett det enda her, det var det ut, det var ikke reservasjon i behøver og utanløsjen. Det ville bare slippe sted. Et annet døm verk og skott øyren hei, at vi var jo kvalt til vi halvfjers, kanskje 71, vi var i diskotekklubben i havn. I mine sånn Smithven-platen, og det var kom en nudge LP av Steppen Wolf. Hun ble spalt nek ta kvalt. Og så minnes vi fra Norr og Jørgen for bant til Vennigarhøl sjokken, og spelet han mest av LP. Men altså, han trallet bare sånn, han sendte til Richen. Og jeg minns at jeg kjøpte til LP-en, dagen etter, ringte til Sonna, og han var reise Jota. Vi fikk han Norr, og det var alt, akkorden, alt var det som han spalt. Så hørte vi. Standing at the ear, I'm about to climb up the tree. I'm about to losing my soul and brain. People standing there everywhere, just waiting. Og nå var jeg keyboardmaver, så jeg var sånn øyelig trere over at høyre disse keyboardjåene som han kom vid. Selv kanskje av vekkere platen, ja. Det hadde mokar og sånn, ja. Setten jeg fikk det så, jeg hører så ikke han live. Det var så i Kjønnerhus, nå minnes jeg til en konsert. Maten han stod på at det var cool. Det er helt øvrigt lekst. Han var en personlighet som tørte og skapa en eka. Han sett seg en eka fyre og han gjør det. Høylig engasjerer, ja. Og seriøs. Og vil det ta, jeg vet jeg skulle ta det alvorlig. Det er kanskje vi ikke gjør det bryr vi, men og vil det venge meg. Kanskje enda parthus røyna kanskje slippe ut om landåten der enda. Bare spettel hadde jeg Jørgen ikke kjent sånne vitsene til ikke for å si det her to som men han skulle kanskje være på enda. Så ser det helt kort på det beste. Han skulle slappe seg ut om landet.
lägg lukka mest till hur länge pausan är här. Det är nog släckst. Det är normalt vill man gör. Direkta. Utan men antal länga pausan vi du ena stringtonen helt var nog släckst. Så ligger bujar, ja. Om det är faktiskt halt upp 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Halt upp till 8. Så känner Vekraplattan var ikke bare sveinastikki Just Right Ahead, men samståndes eisende svenasongeren Kjøpøltjenon. Tar gåvestøy a kalla av tintenon. Men annar slåbrådande føresk LP-plata kommer eisende i 1978, velførarviser til KRP. Hon tidsen opp i Oslandet ved Oslandsk tonleggaren. Velførarviser vera mettar som er verre i føresk tonleggare. Ein dagen under lossing ein stor kassedat Og så var ungen tøyma lønnen meir tja kalla katt I fjolta pensionerast vi a gera 65 Med växta missa farmen tøy arar leggast inn Ja fjolta pensionerast vi a gera 65 Med växta missa farmen tøy arar leggast inn arbeidde i SMS og tok moder film og Just a Patstone, så kom KRP og jeg bare minst det, jeg vet ikke hva skammer det var, 14 eller 15 år, så sier så han hadde en film, og så sier han hadde Kare, så sier er du KRP? Så sier han, ja, han var KRP, ja. Så sier han, jeg vil prøve vekk i tonversen, så sier vi, og så sier han, så måste du heller komma fyrir i atter. Og jeg skilte ikke det, hva mener du? Så kan man ha noen meninger om KRP, det jo fullstendig sublimt, alt det Stärre du en ut till brottna spegel och i det Andalia som en invalid och tandstäv Tøyen runden undan tøyen sustar av aksjå Bära du ryckar så gånger allt nå Torparster av velfærd som heisen opprunna i studentkabaretten. Og studentkabaretten vår gjør der av ungdom vi noen politisk og satirisk innhalde. Samstånd som tonleggerne som velfærd det jo avskrev av til tonlegg som i trusjen og neisen, ja. Ja, ich tanze und Welfare-Wusser noch ein aller best etne auf der utgåvan för skontroll är inte allt ju. Du flyger så högt du kan steg detta nyer god vidare för ber din kropp vi halda alla snökta som du säger vi gör små hopp vill jag flyga vid Sanchen eller nekra sanchen standa ju efter det och det gör det där. Jag var helt tjäna tanna så är det inte ett jag dem tar det framvis aktueller och liv upp till alla de fyra som går sanger ska. Så hon ganska särskilt där vi jag brukar förska maten som ganska är öliga
nek hans er mat, en klassiskur, men allugal følsta, ikke gammalt, selv om man var ungur og lust etter til Purple, så kom man allugal lust etter Karapé, til at han fengar okkur som resonerar i. Og selv om det kan skal være okkur som jeg ikke prøver, så jeg ikke prøver, så vil jeg nettopp kjøpe man havn eller. Men det er som også den enskje tonelager, så kvitt om man bil som man visste ikke hva det sjunker om. Men det nekker være en kjensla spirit. Hvis det kommer nyer av vinylet som det var ta, så er det her fri alltid. Og det var det sannelig vi hans velførervisen. Surliga nätter, käpparna han. Det är såna otroliga goda akkorder och allt fungerar bara. Josafat Saturn nu natten är dig. Spyrja kvann annan kvar få av vid nu morgon brej. Morgonen leier sina perlande döga twin chin. Vi torska og brillenar velaren vid for og inn. Det var først og fremst det var professionellt og det var instant. At platan vil gjøre det på en viko, og jeg har slett ikke opplevd slutt for mellom tonlager slutt en måte at arbeide. Allt blev skrivet noter, og det var disciplin, og det var en arbeidssetning og et koncept, og det blev gjort. Nå sier jeg var avfæren av hvordan effektivt og professionellt arbeidet, men langt har jeg 8 år. Det var ikke vanlig slutt. Det er som avernevnt ikke minst utesettene som er en av mest kjønlige og til rytmiske tonleggene hos i RNN. Og i 1924 var det reppe at Annika Heidel strega stav i Sikronon og i danska Melodi Grand Prix og skulle omboa Danmark og i altsjåa kappingsene vi sannsjonon Altan, som hun sjálv er smuja lea til, og broren Gunnar er gjørst. Etter at Straight Ahead hei lagt åranar inn i 1988, måtte Tjatnar være best omtøkte popbakgrunn i Färjön. Tannstøvan til bøtjen og styrsna i månande, ta og Jørgen Dahl for å på i Tjatnar. Flere ivavus kortene, og plass hver 4-2 og så S-sønden 8 måneden og i egnen og samme bøtjen. Jeg har omgått hukse med det her, at om det var en sånn rivalisering eller noe sånt. Det er alltid jeg ikke gosser. Jeg gjør videre alt funnet vel det, og det er nei, det er ikke ikke. Vi snakker omgått om det heldre, at nå er vi sånn egen mann, at vi spiller bare vujer, altså vi spiller bare vujer, akkurat som Jørgen sang jo også en egen sanger som vi spilte, ja. Hver vi bare sang i bakgrunnen, ja. Og bare sang jo også solo i en sanger. Så det var sånn, jeg hadde selv at det ble mer brått, altså. Det var ikke problem. Det var ikke problem. Jeg er alltid helt i Kamarsen en donalig sanger, så det ble automatisk så jeg sier at det var han som sang, tog jeg at jeg er ikke å synge. Tog jeg at spesielt at jeg hørte en gavan sanger i forveien, altså hvor skulle jeg som synge? Han tog vel at komponere tonlag til orkester eller til spelaren som han hever. Og her som før var det Øysten Jokken. Vi vet, två keyboardmenn blir det så, Jekvann og Jørgen. Så tonlagen Jack nok snakk ut på keyboard, hver gitarristen var det rocket oppgavene, og vi vet alle synge av Marla Minja. Det lukk hans og egen som ikke synge. Graham var vita, og Jørgen, Jekvann, og vi var 4 røtter som kunne fylla en rikvi ut. Så vi var ånga nej någon sån. Så det var öliga fjällbrott, kunde man gott sagt. Så det var strunch spel på. I've been looking for a girl, it's quite easy so I heard, but she seems so very hard to find. It's the feeling that I get when
Tjatnar gjørte i 1941 atrenna rønt å få foten fastan i Danmark. Tar tog opp sanger som Jørgen Dahle i skriva og var fagnair alla stedene i konsertferiene. Minneligaste løtan var, ta etter spalte fyrir Fotlund Husson og i mest vidtjeie diskotekene i Kjepmannahavn ta, Daddy Stensol og Axel Torche stått fra Strøynon. Her var nekk folk, sjål det mest føringar, altså. Onkel grejen att det var unga den personer och uspyr hinkna alltså små hinke kanske som akkurat ta. Gott kväll så är det att det är verkligen ungdomsdagens popper. Det finns alla slag kväll är vi och Regno Chatnar och till här nu just singlarna. Här Karl Martin, Jörgen, Jekvan, Ejon, Hans och Graham vill lämna Into the Night. Just 25 år etter at første føreske popslagaren i Grannalandet okkara, Rasmus Vertil, kommer rundt en kæve annar føreske sanker, som få settene røkker langer utomland åtta nær. Jørgen Dahl leier nå framför i hinar i Chatnon, så en Yesterday, som kommer Vertil hansare av gateføran hot, en fyrra part, som har vært arbeides tja Electrolux, og i bokbindare gøte i havn. Så en firmiddag stanti manereres vi okkurst og så mitt i heila kommer at det her leie til mun. Jeg halte at det var ikke nek vi kontar vi forretningsne. Og så hei jeg sindi meg for meg sjálvan, så kom det her leie og jeg unga bandopptager vi har meg, så jeg var nødt til alle tøyna genge morra etter leie. Så jeg visste vi meg sjálvan at her var en perla som kom, og hun måtte ikke missast. Og så kom kontar inn i forretningsne, og jeg ekspederer og råkner ut hva jeg skulle betale, men jeg rant jeg minnes til dette leie. Så jeg var nok spent for å glemme det. Og det er ofte så det er en god prosess på tammata, eller å komponere tonlag, tror man trener høyland til at minnes, man blir donalig til å minnes ting, altså, klebe igjen av tammata. Og gudskjelov til var stadigvæk til jeg kom hjem, og så fikk jeg innspalt av en bandtager som kunne slappe av. Jag vet inte om jag var sjuker eller också fick sjunge och så sank jag heter det läge alltså då ett undervänning och så halt jag att han säger att jag halt att det läge jag ska se bättre att du syngt. Och det är helt i östen. Nej, det var inte men jag vet inte om jag kanske givet jag ett annat som Jörgen över lika som okej, så kan man ha stolka det ett lag som man säger. Det är allt stolt av det. Har andra som syns jag så en löm alltså på nervsmata. Och jag vet inte om det var det som gör det ett lag kvärt. Och så blev det att han hade att jag ska synja det läge. Det är 100% yesterday tja Jörgen alltså. Det är bara sant. Det är fantastiskt flott. Och ända det damer med det synja alltså. Det blir allt som känns rätt.
close to me and stay here for a while. Ta i sangeren tja tjatnon og i 1945 gjørdes nummer 2 og i alt sjåa sangkapping som 7-Up og Radio Luxemburg i fellowship av 4 måtte det kjennast som var føresker tonlaker og en via-måte av gottene til et være litt frambrott. Radio Luxemburg var ikke langt rasen, her bare at det beste i utheimen å være å høre. Nå hørtes føresker tonlaker av rasene, og oppa det betre, nå var en den beste sangeren av Radio Luxemburg føresker. Det er spennende at jeg har Radio Luxemburg fra at det er man alltid, ja, altså. Så plutselig var man en parstre av sånne sendingen, ja. Så det var det største i seg selv, alvorlig størst. Jeg visste at Break My Heart kunne komme alvorlig lengt. Verst nok, jeg visste det. Ankursvekna var ringrasen som byrja i 1906 nu fullført, etla kanska varska kveie hetta eina nutja byrjan. Breaking my heart, you're taking my heart, only you. You're breaking my heart, you're taking my heart, only you. You're breaking my heart, you're taking my heart, only you. You're breaking my heart, you're taking my heart, only you. band that are going to play for you now, they come from the Faroe Isles. Yes, all the way up in the Faroe Isles. It's a bit cold up there at times. Now, I thought it was called Hajana, but I have it on good authority from them that they are in fact called Chadna. Chadna. Now, how do you get that out of Hajana? I don't know. But they have a lovely song that they're going to sing for you now. This one was judged to be the runner-up in the competition, and it is called Breaking My Heart.